Jeg også må be Arjen at skifte iver til dette her. Jesus, takk for at vi kunne ha en dag som i dag, for vi opplever sånne aspekter av livet. Og vi vet at det er som sagt om å dreie seg om at vi og ødelsen og økene til mennesker som hører til familiene her. Takk for at vi kunne åpne til et år og rekne male og lese ut og lære at livet vel. Her er jeg visdom med det. Høyre fra det her. Jeg mer mjukleika og dyrve og år til at sitte år og høyter som teksteren tar seg med det. Og i Jesu navn. Amen. Jeg kan lukke se av de som er her som vidkjente. Vi er midt i en rød og i Prædikarin i gamle sementet og i det er vi kommet til kjente kapittel. Vi er faktisk kommet halva lei og i det. Fantastisk da? Halva lei i Prædikarin. Jøkken tar sørste året. Så et år at jeg til Prædikarin. Jeg vet ikke om det er så langt, men regner at jeg var nærmere taler i midten fra Prædikarin. Jeg vet ikke hvordan tid her var det, men jeg råkner vi at ødel er og som er i her, det er kjenne omkran som vi sakna. Og vi sakna vi kommer til tog at en av her høyde vi det godt samfunnet vi kvann annan. Og en av her vært han som fylldes så rekkelig vi nær herren. Men så kom akkurat inn som gjør det til at til samfunnet brottene og til samfunnet slittene. Og vi kommande vi til en viner eller kjenninger på akkurat måte ble faster. Og i et eller annet i løven som bant han eller henne. Og til bia kanskje enn om at vi kommer at det skal komme hjem. Og komme atter til Herren. Og få et hjerte for Herren som han eller hun heier for. Kanskje her var som jeg har langt opplivet at han eller henne som tid har bygget for så rekkelig er kommet her til løven hver samfunnet endurest. Og til tjene Herren sammen og av nødjon atter. Det av meddelige størst å oppleve. Her Salomon kommet til og i kjente kapittel. Salomon hever her til hukt at liven under solene, og han hever leita i intellektualisme, han har leita i materialisme, og han har leita i marklætes liven og underhalde, og i öllum aspekten av livet som man kan hugsa seg, og han sier alt fafangt, og ikke at det bærer vi perspektiven under solene, altså utan god. Nå börjar Salomon å komme hjem. Salomon har ikke nemmen bandom, og han heller ikke nemmen ungdom. Salomon vokste opp i en familie hver nekst strøy var innan huset. Nekst sorg, nekst sår. Samtidig som han vokste opp i veldig myndelaika. Mæveren spilte manndommen. Og i ødlom tid som han rønte at fylla tomer i løven og vi. Og nå mæveren blevet gammal. Og han kommer hjem. Og ta og til hever hukt at løven og til kommer til den nye støve at løve utan god under solene og i ødlom som røyne at noa kjever meg ikke til som vi innast inne lunches etter. Så det et som börjar hända i livet och det är att visdomar börjar komma in. Och det är ju ofta det som händer till en man eller kvinna som börjar bli äldre och som har lärt av livet att han börjar eller hon börjar bli vis. Och börjar att huxa av nudgen och sucha av nudgen brillon och sucha av nudgen perspektiven hur livet under solen
ser ut. Til det som hender i Prædikarin. Da vi kommer til kjente kapittel i Prædikarin, nå brøytes åra læge. Tonen i boken for å brøytast. Det blir øyelig dæborst og negativt hertil. Derfor tid til bedre er brøytast nå. Talene får ikke være så negativer om livet. Nå, det som etter boken for meg snakket seg om hvordan lærer vi visdom. Hvordan lærer vi at leve et liv i visdom. Kan vi søke visdom i livene. 11 ferier korsene. For Salomon at ta seg om livet under solene. Og han forresten bruker året farfangt. Men verre så lykke ofta som han har gjort det her til. Men her måtte han 34 ferier fra kjente kapittel ut etter at bruke året visdommer, eller at være viser. Til at toneleie skiftest. Og vi vanlig at tøyen som vi da etter Prædikarin for at gjøre okken til folk som lærer at huksa som vis folk. Og da vi kommer til kjente kapittel, så det nesten som at lese årtøysene. At det her er så stått og setningene som fuller og lys visdom, som i faven åren sier oss så utrolig nekvar og djupar sannleikar om livet. Årtøk. Året provita eller proverba, stittingen av en årtøk. Det at seta i stegen fyrir et år. Så en mynd blir brukt for å lyse en tanke. En stuttur setninger som hjelper oss å suttje livet klart. Et stutt prinsipp for livet. Det er ikke årtøk. Men i Prædikarin kommer det å oppleve vertikal årtøk, som beinleis kommer fra gode, og som har vi akkurat forhold til god agera, og hvordan vi ut fra tog lære at suttje horisontalt, hvordan livet annars rundt ser ut. Så, la deg lese fra kjente kapitlet. Og vi har i hessen første versen om tjei årtøk, tjei samanberingar. Det er mye slø av årtøk, og det samanberande årtøk. Det bedre enn et eller annet. Så la oss lese kapitlet til de første versene. Bedre godt navn enn god olje. Og bedre degadaveren enn føingardaveren. Bedre affære i sørgarhus enn i gildeshus. Tog i sørgarhusen endar hvert menneskeliv, og de som livet ledger seg til av hjertet. Bedre gremja, eller grater, enn later. Tog tar jeg anledde sier fra sorg, veit hjertet noen vel vi. Hjertet vismanna i sørgarhusen, men hjertet darana i gledeshusen. Bedre at høyre vismenn deila enn darar kvua. Tog i bredje av tørnen under potten dara later, eisen heter fafangt. Tog åreilige vinninger gjer hin vysa til dara, og motor spittler hjärsta. Bedre endemalsens enn byrjanen. Bedre å være tålen enn hukmåger. Vær ikke snærer i sinnen av hitler, tog ilsene bor i dara brøstet. Spyr ikke, hvordan blir det til at henne færne tøyer var bedre enn her nå Tog ikke av visdomme, spyrst du så. Visdommer lyga gåver som arver. Ja, han stender til en hagre og i vire som suttje solene. Til å være i visdomsskugga som å være i peningaskugga, men kunnskaperen hever til fram at visdommeren helter hånda løyve som eier han. Hikke at verste gods, hvor kan beina til, og han har gjort bøye. Hinn gåa det skal du være i gåen leie, og i en andre det skal du minnes at god hever gjort han vi, lika vel som hinn, for at mennesken skal vite at hon hever ønske etter at vanta seg. Om at Herren sykna 70 år. Da det kommer til årtøk, så det ikke trobult at gjøre
några sådana iveskrifter som flotande från ena till en ära. Men jag är också mer bara helt kött och det är att gynke i jöknen är så tjej sättningarna. Och så första versen som lysa visdom. Hvordan vi kunne lære at hitja vid brillen til en mann eller en kvinne som utgjøkken nekv år sammen vi gode hever last visdom. Jeg sutja vi Guds egen. Det første som han sier beter godt navn enn god olja. God olja. Før i tøyene brukte man, det gjør man faktisk eisen til det, oljer til at smyrja sig in vid att lukta väl. Så man kunde eisen sagt, bättre att ha ett gott navn än att ha en superläckra parfum. Det är faktiskt det som man säger. Bättre att ha ett navn som du har känt för din integritet och den personen som du har myndar av vara än att vara en med en kvinna som bära gånger på i hur du ser ut, hur du luktar och hur andra hittar ett tär. Bättre att ha ett gott navn än så får jag upp på väsen tjock under att få in i skapet, bära mer och tjock och hittar alla som mest i äta. Så. Chanel, Dolce Gabbana, Calvin Klein, så fann det Cool Water här reisende och så vidare. Det är inte gärna vi tog. Men det är bättre att vara en person som är känd för att vara orvägen. Att vara känd för kvar du erst. Att vara känd för att göra mun. Att vara känd för att ha ett gott år och att det vi gör när de säger Prædikarin här. Visdomar i liven att lägga större dent av det som inne i hellre än det som utanför. Det större visdomar att sätta sig fyr i liven hvordan är för att vara, hvordan är för att uppföra mig, hvordan är för att reagera och i omstående i liven och vara känd för det hellre än att vara känd för det utvarstes. Som forresten fer. Jeg var nekk penare for 15 år siden til Løvden Byrje enn jeg i det. Paul han livast. Men jeg mener vi også vet ikke særlig penere. Noe tema det vi. Men ta jeg ikke tikk om til tikk at mer, så synes jeg det at vi forfærast og at livet forfærst. Men det som inne i, det som jeg kjenner en person som ser seg fyrig av å være som over, det økest. Det blir mer og mer livande som årene færre, at det blir mer og mer visor, mer og mer respekt, mer og mer myndelige til navnet, til at legger dent av det som Herren vil give der innvartes, heldre enn hinne njåtelsen som han forresten nesten vil give dere utvartes. Det er ikke alt heller, han sier bare hva det er bedre, jeg legger dent av. Så sier han noe helt underligt, og bedre deg av dæveren enn føyingar dæveren. Jeg mener så jeg vet feira og gledast om føyingar der, kjære det stem. Og vi syrja deg av dægen. Vi syrja ta i folk dødja. Vi har opplevd det hese vikene. Vi har vært i sorg. Og Salomon sier, tann dæveren bedre enn føyingar dæveren. Jeg skiljer det ikke ordentlig enn, men det blir jeg skiljer det. Tøy at som pappa min ofte har sagt, tess eldre du blir, tess større vir for å søtte ui, tess som sender for framman. Særlig ikke en mann og en kvinne som er fyllt ved god i alt sitt liv, og hikker i gamle aldri atter av livet, de gleder seg mer til å slippe heim, tog jeg nekve av heimen som de kjenner, og har fyllt ved god liv i for under dem her. Og de gleder seg å slippe heim. Salomon er blitt gammal, og han sier faktisk gleden til dagen da jeg slipper hjem. Paulus, han struttes ved det samme. Vi leser i Philip Brown kapitel 1 om at Paulus hever et her strujas vi at jeg vil hoa fære hjem. Jeg vil hoa fære hjem til han som utvalgte meg og som frelste meg, men det er tidligst over en nei og kommer her å være her i middeltikkere som en liva, men jeg vil være hjemme. Og til omgå
till skilja slett ikke her enn, og det okej. Det är allt livet framför men det äldre att vita vad Salma snackar om. Det är dävren är bättre än föringar dävren. Borster ur hästen och lika med dem över hemma till Herren. Så säger han då ut i 3 sammanbringen i vers 2. Bättre är affärer i sörkarhus än i gildeshus. Då i sörkarhusen ändrar först människa liv och det som liva lägger sig till och hjärsta. Bättre är affärer och en affär än att välta där i en gildeshus. Men till även i visdomar. Du leiter etter visdom i livet. Først du meira bors ur at være en gjerarfer og høyra hva du har sagt her. Enn at være til gilte. Hver krønene bare flikva og øtler skittelate. Visdomeren er i gjerarferen. Til det sender her bare at de som livet legger seg til av hjersta. Du høyrer det som vi har sagt her. Og en og for okkar som er verdelig en gjerarfer til steg og du graver bakken veit at det bare spørgen tog inntil min turer kommer. En dag er det tog en tur. En dag er det min tur. Og det gjør oss visdom til å huske om hvordan vi lever akkurat liv. Det er bedre affære en reflekterende tur i jøkken kyrkjegæren at hitje er gravsteinen enn å bruke en setnabarst av en festival. Det kommer til visdom. Det er bedre å bruke tøy ved en som er i sorg enn å bruke tøy ved en som just har vunnet i kjekkenen. Det kommer til visdom. Det er fra tøy som er i sorg og de årene som var søkt fra en som er i sorg og som kjenner på henne at de var mist. Her kommer visdommer. Til at de årene kommer ur hjertedøypen som er så åpe og som er så tilreier at loda livet og tøttningen av livet sammen med en som er villig at lusta. Men til evne er visdommer. Jeg vet hvordan jeg skal liva mitt liv. Til en og for okkara veit at ta og i alt kommer til alt og vet hitje at livet som nu kjøtt kommer til enda så er det det som hever vire det er verlig viren i livet som telja. Er det stemt? Who cares av deia stra og deia sønnsene hva for bil du kører? Hvor legger nægge ui de virene som du har vunnet der i jøkken, de årene du har arbeid, da du ligger av deia stra. De verlige virene kommer fram, ta ui til verste tøyen i Amerika. En kanning var gjort med eldre folk i Amerika. 5 de fremste innskyldene som tar det yngst at de gjør det, nå til litt av deia stra. Det første var at jeg vilja at det tør det bedre at søtja Guds drømmer heldre enn det som andre vil ha med å gjøre. Jeg vil ha funnet det som god har atle å gjøre mitt liv heldre enn å drømme livet at nøkta hva andre vil ha med å gjøre. Nummer 2. Jeg vil at det ikke arbeider som jeg. Jeg vil at det ikke arbeider som jeg. Nummer 3. Jeg vil at det tør det bedre at vise mine kjensler. Jeg vil at det bedre at flenna og njøta det. Og jeg vil at det bedre at gråta og vise sorg. Jeg vil at det bedre at sige vi en ta henne og gjørst noe godt eller henne og gjørst noe godt hva det føler om det. Nummer 4. Jeg vil at jeg brukte mer tøy sammen med mine familie og mine vinn. Og nummer 5. Jeg vil at jeg løft meg selv om å være mer hva det er avverst. Jeg vil at jeg løft meg selv om å være mer nøkter. Mer nøkter ved livet. Og ikke alle tøyene at bare strømpe etter mer og mer. Men at du har sett nok og er nøkter. Til verlig virene kommer fram, ta ut og sørst livet ved endan.
fjorda sammenbringingen i vers 3. Bedre gremja eller gråter enn later. Tog ta i anledde sier fra sorg, veid hjertan om vel vi. Later kjøtt glemter, ikke det? Jeg hadde kanskje så at hvis jeg i en fest og fullt av krønikon og man i kjettle late, den etter har glemt atler. Så skal jeg fortelle en om at det er ikke flenner. Så at hun værer slett ikke akkurat så leis. Og til det som Salomon sier her, lateren, han gåer, han sier ikke at hvis det ikke var later, det skal være, men tar vi tog som visdom, så være at han er styttre enn til å være sammen med en person som du vet sørger. Sørgen og inntrykket som sørgen gjør være nek langer værende. Og så sier han at anledet forteller hvordan hjertet man vet vi. Så må du ha suttet til bedre enn andre. Så må jeg kunne hitte inn i egene, inn i anledende personer og si jeg synes at du ikke har det så godt i det. Eller jeg synes at til at anledet tjaken så fantastisk konstrueret som det sier fra hvordan vi har det, hvordan literen utgir, hvordan vi det uttrykker, hvordan vi setter året. Og det som han sier her å vise anled. Vi gøymer det så ofte. Vi vil ikke vise hva vi men ta du tår å vise anled, ta du tår å være ærlig og ektaver, ta vei hjertene vel vi. Ta du alle dine ganger spiller skuespill, og du alle dine røyner ved en annen enn du verlig erst, og du alle dine røyner gjør ting nek bedre, eller overligere enn verlig så vei hjertene kjører ikke vel vi, til du veist ennast enn at det ikke ektaver. Og det tror jeg sier at jeg vil ektaver det som teller. Deien gjør der visdom. Sørgen gjør der visdom. Deien minner du av hvordan du bruker tunne tøy. Deien minner du av hva du tåser om. Deien minner du av hva du leser. Hva du først inn. Deien minner du av hva folk du bruker tøy sammen med. Hva det verste at investerer i livet. Det er som Salomon sier, nå han blevet gammel. Sammenbring 5, vers 5. Bedre at høre vismenn deila enn darar kvua. Han tar seg ikke om føreskant dans. Han tar seg bare om at det er kvæje som ikke har vi verleikene gjøre, som ikke personligt inne til liv. Og han beskriver det i vers 6, det som brætje av tørnen som under potten, og det at du setter eld og du skal få heit vatten i potten, så sammen disse tørre greinene, og du høyre hvordan greinene bræka og i elden. Så sier han at ta i darar tala sitt mål, som fullkomlig tømt, og bare kjølsfokusere som oftast, så det bare som høyre brennande greiner som bara brottna i elden. Og i stedet for at høyre vismannen som rattler i det. Og det det som året betyr. At høyre vismenn deila til at høyre en visan person rattler i tutt liv. Hva det unge som her i det? Til vekser opp i en atterleie som annerledes enn det atterleie som eldst her i det. Vi som foreldre har mengan skildene av at de yngre atterlige det ikke har respekt for nøkron og til måten vi tar livet akkurat løy på. Ongen fær automatisk respekt til noe som du vinner der. Men om du ikke vil luste etter ta i ånder som eldre og mer færen enn du i løyvene, ta du ikke vil luste etter timen, så du ikke viser. Og Salomon sier, du en vis ung kvinna, en viser unger maver, du lærer at lust etter myndeleikene og til tøynen livet. Du en vise personer du gjør det. Kære unge jenta, kære unge dronker. Du en vise personer du lust etter ravene fra pappa din og fra mamma din. Ta ut hei røyene du god. Jeg husker om vennjæren. Jeg husker om læreren. Jeg husker om vi først stjår han. Ja, vi først
kommer visdomsår fra stjårene som rattleier. Jeg husker som vi kanskje det domaren. Vi kanskje tok sånn jeg skriver avgjøre til å enda ikke haksta domaren. Som beint årene fettel domen i til gjevet her noen visdomsår at jeg har vitt der i livet. Vi kanskje det pastoren. Vi kanskje det rådgjeven. Vi kanskje det laknen. Som hikker at her og mer. Og sier noen merker i år, og han sier vi til, blodtrykk er alt for høyt. Kolesterol er alt for høyt. Thomas ansett er. Thomas ansett er hvordan du lever. Salomon sier du er viser, og du luster etter en rattleier. Vi kvarst det sæk for en, som har gjevet noen merker i år. Vi kvarst det en fyrværende tjonafelle. Som du helst ikke vil høre fra. Men som kanskje sier okkur inn til et liv, som du veist, at vi bruk for å brøyde. Bedre at høre vismenn deila enn darar kvua. Vers 6. Til åreilig vinninger gjør him visa til dara og motor spittler hjärsta. Her sier Salomon simpelthen såleis, tu smart viser, ansa etter hverjen tu brukar tunna tui samma vi. Tu smart businessmauer, ansa etter hver du gjørst business vi. Ansa etter at du kommer ut og hettar at det er åreilige vinninger ut hunnen felai. Ansa etter at det ikke kommer motor i at det er underbord avtaler til at det gjør til den dara. Ansa etter hver du brukar til en tøyvi og ansa etter hver du investerer til et liv i. I vers 8 kommer sammenbyrning nummer 6. Bedre er endemalsens enn byrjanen. Eller en kvar som renner maraton kan si amen til det. Det er nekst ut til å komme mål enn ta i vi byrja. Eller jeg husker om Runkenby-syklerne som har syklet til Paris og kom av mål og jar. Jeg råkker dæveren ta det kom mål og jar var bedre enn at det hindi igjen. Hvordan du ender til et liv er viktigere enn hvordan du byrja det. Hvordan du ender til dine drømmer er viktigere enn ta det var føtter for mange år siden i tanken. Hvordan du ender til dine karriere er viktigere enn hvordan du begynner igjen. Hvordan du ender som forelder er viktigere enn hvordan du begynner. Hvordan du ender til tjonaband er viktigere enn hvordan du begynner det. Hvordan du ender at tjene gode er viktigere enn hvordan du begynner at tjene gode. Minnes vel er tikkere og ikke etter hvordan det ender av. Så negve okken. Da var ikke at det var livet til okken. Sier, hei er bare. Hei er bare hukse om. Hei er bare last et. Og jeg hei vilje et. Og vi enkre avgjør som vi tok av ennom. Hva vi selv hadde avbørende av det. Jeg vet, og vi vet alt, at det er ting som hender oss som vi ikke har kontroll av. Her kommer Herrens nøye inn, men vi først er det avleggende av våre ekne. Og tog er det enda vel. Hvis det kunne bli en nega for mer, som leier av nøyse samkomne, til at det skal enda mine der vel, som pastorer her.
At enda mine det vel som en Guds maver. At enda mine det vel som maver, som pape, som viner, som menneske. At det skal enda vel. At avhaldene skal jeg kjenne noen. Halt av, og ikke vil jeg gjevast. At lengmo og trofeste okkara navn og i stedet for god luktelser. Og så sier han i det siste sammenbringene, som i samme versen, vers 8. Bedre være tålen enn hukmåger. Han har lagt i omkring han. Bedre være tålen enn hukmåger. God lær meg tål, og la det være nå. Det er feil å be om tål, til at ta vi be om tål, så gjør her nok person innen livet som vi nesten ikke tåler. For jeg røyner akkurat tål. Og at lære å boja, at lære å lusta, at lære å være stittler, at lære å tia, at lære ikke skunda seg, at lære å slappe av, at lære å gjevast at renna. Så sier han i vers 12, tål og avvarskar, eller vers 9, vær ikke snærer i sinnen av Hitler, tog jo ilsene burde ha brøst. Så vi som har stått fjus, og ikke klarer å styre akkurat ilsene, og tog kjenslene av over, det er ikke gale vi har kjenslene av over, men tog som ikke styrer henne, så har man sier til oss en dare. Men så snakker vi om mannen han er så skjelt av konen og bøtten som ser ut at avlængen kan være stora. Og så sier han, ja, men jeg er bare så leis, og så flipper jeg ut, og så er det beina vivis deg. Og jeg sier vi, ja, men det er byrselskott eisne. Byrselskott smettler, og så er det vivis deg. Men det som det ikke drar fra byrselskotten, loja stora sorg og skria. Så tog kære bror, kære syster som ikke klarer å stå ut under synde. Be herren om tål. Og lære det. Og lære meg. Og styre meg. At annars som vi vil tåle gjøre til vers 12, spyr ikke hvordan blir det til at henne ferne tog var bedre enn det som er nå. Det var så nekk bedre før. Nekk med til ta hever unger. Ta vær det så godt. Ta i god vær unger og i gåen le. Ta var det godt. Hva sier Salman vi til? Ta ikke vise ham og spørste slikt. En maver som er viser, en kvinna som er vis, hikker inn i tøyene. Hon ser at ødel atterlig. Beit de som er i færen, og de som er i ui, og de som kommer, er ødel lyka stad i for god, og har desperat bruk for Guds nøye. Liv tøy i noen og lær av forstøyene, så du kan få viser inn i framtøyene. Vers 11. Visdommer er lykke gård som arver. I han stendet ham hagre enn vire som suttja solen. Han er større enn en materialistisk arver. Visdommer til djevet der hegne at liva livet. Visdommer djevet der bremser. Jeg sier nei, og at stegge av. Visdom gjør det kompass. Jeg vet hva jeg leit du skal fære, og tenke rettere avgjører. Visdom gjør det værer for livet, jeg kunne hitje atter av, så du finner ved til den neste væren. Visdom viser der av avleggingene av skrivende avgjøren. Visdom avværingerskjelte av leiene som er ferest. Visdommer skaper eimjugleika. Visdommer fremmer lærdomsanda. Jeg er en person som alle tøyene vil lære mer og mer. Vers 12.
Så jeg være visdomsskugga som å være peningaskugga, men kunnskapen hever til fram visdommen helt til honom av livet som eier han. Pengar kunne tega det eipette, men visdommen fører det utgjøkken alt livet. Vers 13. Hikka verset Guds. Hvor kan beina til og han hever gjørst båje. Hva er det? Ungen kan. Det som Gud har sagt verer. Og til å lære å få et goddomlet perspektiv på livet, det som Gud har gjørst, det har han gjørst. Det som Gud har sagt såleis, verande såleis, du kanst ikke brøyda det. Det naturlovene som Gud har sett og i skapende versk, kanst du ikke brøyda, bare vi har til en mening om ting. Det som Gud har sett i stein, blir standet i steinet. Lyga mykje for okkara mentan og okkara viner og okkara starffellar sier. Lyga mykje for okkara samfella sier om hvordan ting beveger seg i det. Det som Gud har sagt verer. Og visdommer at stilla seg inn i Guds skegvar og sier Gud, lær meg til å sutja det fra tøyne perspektivet. Lær meg til å tenke tøyne briller på og sutja som to, som ikke alle tøyne føler at det en motstrøm i måte der. Det så langt som du en motstrøm mot Gud, og som du strøyest til å liv. Man gjør det iver og begynner å sutja fra Guds perspektiv. Til at ta det på ryker, så kan du bli stolt. Men til det her goddomlige perspektiv, så vet du at Gud har gitt meg til vennesjen til å brukes for syne her. Ta et du har attergångt, mågångt i livet, så kan du begynne å huske at Gud imot mer. Men til du hikker fra Guds perspektiv, så det akkurat han mågångt til attergångt i livet som kan være begynnelsen til en lei som Gud vet er nek bedre for det enn til leien som du gonger beint nå. Mågångt viktig i livet. Tap viktig i livet. Skuffelse viktig i livet for at Gud kan vise deg en ærelei som han hever fyrt til. Og jeg gleder for at Josef, da han ble blægaver i fangsel for å være rettviser og ikke gav opp. Det han kjente Gud. Og han så langer enn bare fangslet. Og jeg gleder for at David ikke gav opp til han under Saul og jeg i mørkene, men han sa Gud hever kattlet med. Og han så mye stor viring for Guds utvalgte at han ville ikke gjøre enda av Saul da han kunne. Til han visste at det et goddomlet perspektiv i øttelsen her som Gud skal ta seg av og ikke Og vers 14 en gode dag skal du være gåenlig og en andre dag skal du minnes at Gud har gjort han vi. Så ber jeg ta ut av gonger vel i livet og da du følger etter gonger ytla. Så ei god tar på det han og tar bare det han givner til og mer at livet vi. Først det det hva du føler at enden kommet. Fall tiden akkurat til. Hetta vet jeg. En ende ofte jeg mener ikke at en mamma som har gitt en baden i bøsjen og nødvendig måneder hon føler at enden kommet på versene kom. Mamma, amen. Men det ikke en ende det. Det en begynnelse. Det en nødvendig føring. Et nytt liv. Da vi føler vi kanskje at enden kommet, så det alltid en kapittel som retter. Og god er et kapittel. Han gjør til nødvendig møvelegger til livet. Du heldur at du dorst, men faktisk ber du føtter. Til en nytt liv. Du heldur at du mistet alt, men du vet ikke at du er ferdig å få alt. Så, det er enda. Hvis Salomon kom her, det hva det han sagt om denne kapitlene og versene, som han har givet oss som visdom, og begynt hitje at livene som han gammal mever. Tykker han har sagt noen så leis. Husk om tykker er avgjører til unge familier.
Middelaldrande menn, karrierekvinner, mammer, papper, viner. Husk om til hva avgjører. Og han har sagt vi til og med, teg ikke ena store avgjør i livet utan å spyrja god først. Teg ikke ena store avgjør i livet utan å søke Guds visdom først. Og så har han sagt perspektiv. Minst til vi søker ikke alle myndene. Men vi har søkt Guds visdom først og et annet perspektiv omanifra enn hvis du bare hikker vi til nekne igjen. Lær å søke som Gud ser, og ta gjørst vi har søkt Gud, og be om hans perspektiv inn i ditt liv. Og så har han sagt, søk visdom. Og da sier Jakob eisene, om når det ikke fattas visdom, så be han Gud om visdom, som til rei at gjøre der overflow av visdom inn i ditt liv. Be god konkret om å gjøre til visdom. Let bønene være god. Gjør meg visdom til mitt liv. Og så skal god for å gjøre. Største visdomeren i livet Guds søte. Største visdommen i livet å kjenne Jesus. Største visdommen som tok hele tiden kan nærkende få som en menneske å søtte at Gud sendte sin son Jesus Kristus til gjerrar at dodja for tøyna synd og for mine synd. Største visdommen i livet at innsøtja at en syndare som fortapter, som atskilt fra Gud og i alle æver. Men at Gud til å tidse sin son og sette han i stegen fire min dom. Og vi trygg av Jesus først var nytt liv. Du får et nytt liv om du gjør et liv til Jesus. Du får et nytt visdom om ditt liv om du gjør et liv til Jesus. Og så en det som begynner. Kjenner du noen som borte fra Herren bare nå, og du begynner at han eller hun skal komme hjem. Han brød eller lyssent. Du han? Du hon? Som har bruk for å komme hjem. Som har bruk for å komme ur hessen streven etter at drøyne at søke at hessen heimer gjør vil du trakke ur tog og begynne å søke Guds visdom innom ditt liv og komme hjem. Komme hjem til han som vil gjøre deg sin visdom. Det min bønn det. For be musikerne og sangerne komme opp. Som vi venter. Så får jeg be deg om kære vinner som er det. Og du kjenner ikke Jesus. Om han gjør ditt liv til han det. Jesus døg for det av krossen. Han gav sitt liv for det. Og han bjør deg det å komme til sønn. Og om du er det, og du kjenner Jesus langt som du frelsere, men livet, du vet ikke hva vi er livet som det for, vil du bli søke visdom med det, og be Herren, om å gjøre et her perspektiv, og å bjøre han en vi uten den avgjører, og å be han om den visdom, om hans visdom til døgn. Herre Jesus, takk for det, at vi kunne oppleve det etter, at tonaleie i Prædikarin brøytest. Og at det som nå etter altså bøkene for å lære oss at livet som visfolk. At søtte livet vi tøyne i. Herre, sikna vi til navn. Og vi takker deg for at hesa vikene kunne vi langt gjøre nusle av det som vi har lært det. Gjør dere mulighet til det. Hjelp dere å være eimjuk. Hjelp dere å være karlagsfull. Halt stolt leger borste fra dere. Hjelp dere ikke å sudja nye og andre mennesker. Hjelp dere å sudja ødel mennesker som tosars deg. Høgt elsker deg.
Hjelp oss ikke å være fordømende, men hjelp oss å tåre å si sannleiken. Hjelp oss å tåre å standa da vi var søkt. Gjev oss dyrve. Det var en ljøs for det. Amen.